Da er vi klare. Barne som går til etter tid. Fredrik Siperud. Her er en kreftig bakfull med VM-motor. Og det var det. Det er billig, tungt og har lite kuttet til den bakken her. Der er det mye som skal til for å få besnart til å komme helt opp.